Pedro! Freeski, landslaget. Nå er det også sett. Welcome to the Windful Mammoth. We're here at the first qualis day for the girls. Skulle egentlig si first treningsdag, men da var det. Det blir litt sånn vanskelig å beregne fart der. Man må bare stole på det selv. Stole på deg selv. Man tar fart hver gang. Fordi flaggene fucker meg hjemme ut. Det var for følelsen som er litt slow, altså. Ja, ja. Ja. Er du ikke det? Fint da, hele veien. Ja. Ikke noe søst i det hele tatt. Og litt landing der, kanskje. Ja. Uten av det, alt dritchill. Sjukt. Jeg fikk helt hakerslært når jeg sa 5-8. Ja, men det var bra run da. What the fuck? Så jeg soka, fader. De går på litt sånn, kjørte litt inn mot kvalik. Altid de går og lander runnet sitt før det hele skal starte. Klarer vi ikke å prate? Choker helt av kamera, vi tror det blir dritig, det blir tisser i buksa, liksom. Let's go, yes. Det blir andre run. Første run, litt... Da tar vi litt tidlig på andre run. Ellers good, så må vi være clean opp det. Rett og slett. Jeg har slag i trynet. Ble nokka til på byen i går. Tonje fikk nok. Nei, jeg banket meg selv opp etter at jeg ikke fikk gul i X. Ok, vi begynner snart. Viktig nå. Clutchy boys! Nå håper jeg fader meg det holder. Det er så lenge siden jeg hadde så digg følelse. Altså, jeg hadde ikke tråd i dag, jeg. Fy faen, altså, men jeg hadde tråd allikevel. Men se blaze da, fy faen, det var boost. Nei, det fikk jeg liksom få late av litt fete veldig, altså. Oh my god. Let's go. La oss sitte og hoppe om det holder, da. Det holder jo. Gjerning! Gjerning, Bjørn! Gjerning! Ja, hva det var. Og du også, da. Mista klutsj. Ja, jo, faren til klutsj. Jeg er ikke redd når jeg sitter og ser på. Det er ikke det? Ja. Nei, jeg fikk jo hakerslepp når jeg så switch opp på en tresopp. Så vi gent skulle komme, liksom. Ja, det var så clean. Ja, alt sammen. Har du troa? Altid troa på deg. Ja, det er litt tricky forhold. Det er en god følelse. Bare tenke hele mennformen nedover.
er litt fort gjort for å henge meg opp i ett sted nede i løypa. Så bare stole på det, stole på prosessen. Stole på deg selv. Stole på meg selv. Gjort alt det her. Vært i Mammoth før. Aldri kvala faktisk da. Så i dag er faen meg dagen. I dag er dagen altså. Det har liksom alltid vært noe lugging på turen her, men det er slutt på. Det er slutt på? Hva faen? Denne fikk vi liksom luggen tidlig på turen. Med snøstorm over fra Reno og ble støkk. Et sted hvor jeg trodde seriøs leveren min skulle ligge ute på svartemarkedet, men det gikk bra. Nå er luggen overstått, og sånn er det redemps. Deilig! Nice, ass. Det kan vi si til noen der lurte dommerne kanskje bitte litt. Litt av varme. Klokka er jo sånn 7:30, tror jeg. Ja. Så det var tidlig på den. Fresh nummer, kanskje? Det er litt, Ja, litt mammut, da. Mammut er vind. En liten morning boost. Litt av pizza om morgenen. Landa hele runnet. Du chiller. God kjensla. Du chiller. Men nå jævlig støgnier, men... Det går greit. Skal bare ta den grabben. Jeg prøver meg en gang uten stavere. Det var mye nicere det, altså. Mye chillere. Og da er det ikke noe stress å gjøre bi og alt sånt. Det sitter jo mye i huet, men det er bare... Huet har mye å si også. Fjern det problemet. Problemet er borte. Bare å kose seg. Det ble litt lugg i Mammoth Alligator på underlandet. Ikke helt uforventet. Lyden klikker ute i backcountryen her, og så... Bare flat landing og litt sånn morken snø, så... Landet er jævlig dritt, altså. Gikk gjennom snøen, punchet gjennom snøen og bare twistet leggen noe så jævlig. Jeg håpet det skulle være good, altså. Jeg prøvde å kjøre gjennom, men å bare ha foten i booten var bare helt jævlig. Det er alltid noe greier i Mammoth, det må man bare regne med. Så ønsker jeg gutta og jentene lykke til. Ja. Ja. Det suger, altså. Det var faren til glass. Litt smårusk her og der, men jeg følte meg ikke helt fokusert når jeg droppet inn. Jeg vet ikke hva jeg tenkte på. Let's go. Det er deilig å ha følelsen i dag, altså, framfor... Kvalik og sånn har vært litt sånn der hektiks. Men i dag så er jeg i hvert fall trygg på hva jeg skal gjøre. Jeg føler den hele veien. Og det er digg.
løyper. Oh my god. Let's go. Fy faen, så digg, ass. Det ikke noe kødd. Jeg får lei. Fy faen. Det så digg. Nice work, Sebastian. Giving a big hug to Burke run there. What is Burkrud? It's gonna take a Sebastian Sheriff in second. Yeah, there is your winner. US Grand Prix for Freeski Slopestyle from Norway. It's Yo-Yo Johanna Keeley! And there's the podium! Make some noise for Ruby Star Andrews, Christian Jørgen, Johanna Keeley! And in second place from Norway, it's Seabass, Sebastian Scherer! Oh, yep. And your winner, your total US Grand Prix, free ski slope style. Yep, from Norway. Yep. Let's hear it for Root Boy! Let's hear it for your fifth World Cup leader.